Hei venner, velkommen til kanalen min. Jeg er her med en flott video. Tøgba Buyukustun, en av Tyrkias populære skuespillere, annonserte at hun hadde en god start på den nye sesongen. Som et resultat av den store tragedien som skjedde de siste ukene, har psykologien gått inn i en dyp depresjon. Den berømte skuespillerinnen, som ble rystet av smerten ved å miste babyen sin, vakte oppmerksomhet med de emosjonelle uttalelsene hun delte med fansen og klarte å holde seg på agendaen. Paret, som ventet å bli foreldre for andre gang etter et lykkelig ekteskap, var knust av smerten ved å miste babyen. Tuba Buyukustun og Engin Akyurek var et av de mest omtalte PR-ene i magasinverdenen. Paret, som vakte oppmerksomhet med sin dype kjærlighet og harmoni for hverandre, vant også fansenes beundring. Den tragiske hendelsen som fant sted etter den glade nyheten ble imidlertid snakket mye om i sosiale medier. Engin Akyurek og Tuba Buyukustun kom til toppen av listen over kjendiser som ble omtalt mest på sosiale medier på grunn av smerten ved å miste sine baby. Punktet der duoen fikk mest støtte fra fansen på sosiale nettverk etter å ha mistet babyen sin, er punktet der Engin Akyurek og Tøgba Buyukustun kunngjorde på sosiale medier at de var sammen med familien sin, og at de tok imot denne smertefulle hendelsen med tristhet og gjorde det interessant. Uttalelser om problemet forårsaket. Akyurek og Buyukustun snakkes mye om på sosiale nettverk og i media med sine taler som vekker stor oppmerksomhet. Følg med på nyhetene og dealingen til Engin Akyurek og Tøgba Buyukustun. Farvel.